Vi straks tilbake med mer Nickelodeon. Nå kommer reklamen. God ønske jul på Nickelodeon. Det tid for gaver. Gå til nickelodeon.no og sjekk ut strikkeadventskalenderen. Hver eneste dag kan du åpne en ny luke og vinne flotte gaver. Sponsert av My Little Pony, Littlest Pet Shop og Hasbro Gaming. Mer informasjon og detaljer på nickelodeon.no. Det var reklamen. Nå kommer det mer Nickelodeon. Vi straks tilbake med mer Nickelodeon. Nå kommer reklamen. Det var reklamen. Nå kommer det mer Nickelodeon.